Vet du hvordan det føles å miste sin beste venn? Føler meg usynlig, jeg føler meg nesten glemt. Føler jeg går på tryning selv om jeg sitter i en stol. Føler meg skyldig for å ha mistet min egen bror. Ikke ta ord for bokstavlig, lite behagelig å si ting som er lite kult for jeg sa de. Tankene i hodet kommer stadig. Jeg er gal som tenker det er min feil at det var sånn. En av de flyttet, det andre ble hatefullt på ryktet. I nabolaget der ingen lyttet, bittert. Prøvde jeg å menge meg litt usikker på at jeg er en av de jeg henger med. Tidene var endrende, gruppen hadde andre planer. Brenne var rimene når skrivene er skrivende. Er like stive som kuken som gjemmes bak papirene. Pin er, jeg vet ikke hva jeg driver med. Gruppen der stress forårsaket slutten. Gruppepress og alle hater gutten. Beste venner til livet tar slutt. Beste brenner for det skrives i krutt. Gruppen der stress forårsaket slutten. Gruppepress og alle hater gutten. Beste venner til livet tar slutt. Beste brenner for det skrives i krutt. Jeg gjør det jeg gjør, jeg har gjort det jeg har gjort. Jeg har vært der siden tiden ble bedrevet av sport. Vært der siden DBS'er klubben Ria. Vi skapte SX og ting skulle bli bra. Jeg var den yngste så alle kunne påvirke. Jeg var den unge så alltid ville på mikken. Men ingen ville høre på det så det gikk i flaske. Fikk hjelp til mixing av raske. Før det var det lite respekt å få. Følte de ville brølle når jeg skulle rappe. Og alt var gale, men uten de vennene jeg har, hadde det vært noe verre enn den dagen i dag. Uansett fokus eller drømmer er venner så viktig. Alt fokuset på venner burde anses som pliktig. Og drømmene jobbes med, du vet hva jeg mener mann. Drømmene kommer til deg, du har sett meg på scenen, sant? Gruppen der stress forårsaket slutten. Gruppepress og alle hater gutten. Beste venner til livet tar slutt. Beste brenner for det skrives i krutt. Gruppen der stress forårsaket slutten. Gruppepress og alle hater gutten. Beste venner til livet tar slutt. Beste brenner for det skrives i krutt. Gruppen der stress forårsaket slutten. Gruppepress og alle hater gutten. Beste venner til livet tar slutt. Beste brenner for det skrives i krutt. Gruppen der stress forårsaket slutten. Gruppepress og alle hater gutten. Beste venner til livet tar slutt. Beste brenner for det skrives i krutt.